Jeg heter Mari Eifring og partisekretær i Rødt og har jobbet med Palestina-solidaritet i mange år. Og jeg en av aktivistene som her på denne aksjonen i dag. Vi jo et nettverk av mange ulike aktivister og fra mange ulike land, men som samlet for å vise vår motstand mot at våpenproduksjonen som Nammo-selskapet en del av, vet vi at ender opp i Israel, og vet vi at bidrar til å drepe barn og sivile i Gaza. Og vi tror at det viktig å sette søkelys på dette nå. I Norge så ser vi at det en veldig sterk Palestina-solidaritet. Det har vært mange tusen mennesker over hele landet som har gått i demonstrasjonstog og arrangert markeringer rundt omkring i hele Norge for å vise sin støtte til palestinerne og for å få slutt på krigen mot sivilbefolkningen på Gaza og mot okkupasjonen av Palestina. Så vi tror det viktig at også folk i Norge og resten av verden vet hva som skjer og vet at land som for eksempel Norge har et ansvar også for det som skjer på Gaza, at vi kan gjøre noe for å hindre det og få en slutt på at våpen og våpendeler ender opp med å drepe folk i Palestina.